Ja, det har seg sånn da, at alle gode ting har en slutt også. Så nå min periode i Molde er dessverre over. Så det derfor vi sitter her. Laget har hatt en veldig bra periode mens jeg har vært her. Og føler jeg har vært med og bidratt. Så det er jeg stolt av. Føler jeg kan forlate Molde med hevet hodet. Ja, det var en spesiell sesong. Det er selvfølgelig alt spesielt når man vinner noe, men det første seriegullet der, det var stort. Og vi satt sammen et ganske nytt lag, og som at vi fikk full kraft med en gang, det var veldig gøy. Det var vel første sesongen til Erling også som hovedtreneren etter at Ole Gunnar dro. Så nei, det var på en måte en kickstartet på en måte den perioden. Så det var gass. Det ga oss også troen på at det vi holdt på med var bra og fungerte. Så det var mange morsomme kamper. Jeg husker spesielt hjemmekampen mot Rosenborg. Det var en veldig spesiell stemning på Aker stadion også, og en spesiell kamp. Så det er liksom den ene kampen, det ene øyeblikket, den sesongen som skiller seg ut for meg. Det var veldig spesielt. Det å få spille gruppespill i Europa og Europa League, det var stort å få lov til å gjøre det. Og i tillegg hele den settingen med også at vi var så lenge i Spania på leir borte der. Det var liksom, og den gjengen som var der, det var en så sammensveiset gjeng. Og hadde det så bra sammen på tur under så spesielle omstendigheter. Da. Og da i tillegg troner jeg da med å slå Offenheim og gå videre og få spille mot Granada der. Så det var en stor opplevelse og en drøm som gikk i oppfyllelse å få lov til å spille europeisk gruppespill. Det var veldig spesielt det også. Det er jo, alle sesongene har på en måte vært spesielle på sin måte, men det var så intenst også. Det var kamper hele tiden. Stadig noe som skjedde. Og vi klarte bare å skvise ut seier etter seier og ta poeng i tett og tett oppgjør. Og igjen så var det et samhold vi har hatt internt som var helt avgjørende. Som har vært avgjørende hele perioden jeg har vært her. At samholdet har vært så bra innad i klubben. Men da, ja, match på match og da med Europa Cup-serie og da ta tilbake igjen seriegullet. Det var fantastisk etter å da, ja, følte at vi spesielt året før kastet bort muligheten vår til å vinne ligaen, så ta det tilbake igjen og sette en ny rekord. Det var også helt fantastisk. Nei, det var jo det er noe spesielt da med disse oppgjørene mot Glimt da. Det har jo vært Norges to beste klubber, da. Så det blir jo er litt ekstra det rivaleriet som var der. Da. Og da når vi leder såpass suverent, og da øker den luken vi hadde ned til dem. Da. Og da, når det ble kastet ned fra tribunnen der og ble meldt noen meldinger, så var det, jeg trengte ikke å si så mye. Det var egentlig bare å vise hva stillingene var og be dem sette seg ned. Så det var gøy det. Så det ble på en måte, det har blitt en større greie ut av det enn hva jeg tenkte der og da, men det var artig det. Artig minne å ta med seg. Kampen mot Galatasaray. Altså, skulle gjerne ha spilt mer enn det jeg gjorde nede på Rams Park, men det var en kul opplevelse å spille der nede i Champions League playoffen med den stemningen og den rammen som var. Og selvfølgelig når jeg får den smellen jeg får, så husker jeg jo det godt selvfølgelig også, eller det setter jo, blir jo et sterkt minne da, med den kampen. At det på en måte ble jo min siste kamp. Det var ikke meningen det, men det var noen gang sånn det ble. Jeg har dessverre ikke klart å hente meg helt inn igjen etter den smellen. Men det ordner seg. Trenger jo bare litt, enda litt mer tid. Men det var synd at jeg skulle sette meg så langt til å spille da. For det er jo selvfølgelig kjedelig å sitte på sidelinjen og se på. Det har vært mange artige kamper i høst som jeg har gått glipp av, som jeg gjerne skulle vært med og hjulpet laget med. Men sånn er det. De har løst seg ganske bra likevel, med videre i Europa, cupgull, og så den klarte seg greit uten meg for det. Den skulle gjerne vært med. K
kom jo hit, hadde jo stort sett spilt spiss og kant da. Før jeg kom hit og startet jo og spilte her stort sett I 19 som, som kant. Men så ting skjer da, ting utvikler seg. Og så har det blitt brukt mer og mer som bekk også. Og alle mulige andre posisjoner om hverandre, men det har vært fint. Ja. Erling har vist meg sett pris på den tilliten at han stort på meg og bruker meg I så mange posisjoner. Og jeg synes det har vært artig å gjøre nye ting og alltid bare vært interessert I å hjelpe laget, så det velger å tro at man blir en bedre fotballspiller av å få litt nye utfordringer og må tenke på en litt annen måte, så det har vært gøy det, å bli kastet litt rundt og bli en potet. Jeg har hatt helt fantastisk. Jeg har trivdes veldig godt I byen og I klubben. Det et, det et fantastisk sted å være som, som fotballspiller. Den innad I klubben, den, det samholdet som her, og den driven og den viljen til å bli bedre og til å utvikle seg som her, den jeg veldig glad for at jeg har fått vært med å oppleve med den gjengen som her. Så jeg har hatt en fantastisk tid I Molde, og da jeg kom hit så hadde jeg skrevet 3 år og tenkte, jeg var jo litt betenkt. En bygutt bodde hele livet sitt I Oslo og kommer til lille Molde, men hatt det helt fantastisk. Og det ble 5 år, hvorav ja, 4,5 I hvert fall ble fantastisk. Litt amputert siste tiden her, men... fantastisk sted, og jeg ville aldri hatt noen betenkeligheter med å anbefale andre å reise til Molde for å, for å spille fotball. Bare takke alle sammen for støtten som både jeg og laget har fått underveis på banen. Også utenom den siste tiden har jeg følt at veldig mange som har vist en genuin omtanke og lurt på hvordan jeg har det og håper alt går bra med meg, og det har jeg satt veldig pris på. Så takk alle sammen.